kan Thomas presenteres av ekspert. Bra saker, bra priser. Sminke, hår og mote, det er noe han virkelig kan. For han har nemlig vært i Hollywood og blitt så dyktig som det går an. Og det er selvfølgelig megabra, men det som nesten ingen vet, er at i tillegg til å være stylist, så har han en hemmelig identitet. Fall Thomas. Fall Thomas. Fall Thomas. Den masken kler du, Kristoffer. Fall Thomas! Thomas versus Catwoman. Og i morgensofaen i dag har vi med oss ei dame som er veldig frekk og freidig, humordronning Anne-Kat Hærland. Fy faen, dette er så jævlig patetisk, ass. Ja, der var den frekk og freidig humoren som vi alle synes er så utrolig morosom. Så frekt, og samtidig så utrolig charming. Nei, forsken, du har i ben. Stopp, stopp! Du tek ting så utrolig på kornet! Hun må jo bare være Norges morsomste. Og hva er greia med han der Jan Thomas? Faen for en dust! Altså, her snakker vi om en mann som er så dum at han får Lena Alexandra til å virke som Stephen Hawking. Oh my god! Hun snakker jo om meg! Og hun gjør narr! Så jeg tror han har misforstått liksom. Du skal ikke sette de botox-sprøytene i hjernen, ikke sant? Det beste i Anne-Kat. Hærlands nyeste show er jo helt klart uthengningen av Jan Thomas. Anne-Kat. Hærlands nyeste show? Driter ut Jan Thomas. Jan Thomas! Jan Thomas! Jan, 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 Jan. Jan Thomas has entered the building. Jeg er klar for min first customer. Havet så godt, da kan du være hjemme med deg i kjassen. Så drar jeg ut og morer meg, og det gjorde jeg. Skal jeg virkelig si deg, jeg var på Anne-Kat-show og greier. Det var altså så moro. Så den jenta hun har i kjeften og andre steder også, men det skal jeg si deg, og hun var altså så morsom. Hun var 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 så morsom. Og etter at jeg hadde synget It's Raining Men på karaokebarn, så sa folk til meg, vet du hva, Gunvor, at ikke du har... Kristoffer, det var dråpen som veltet glasset. Nå må vi ta denne Hærland, og det er ikke en jobb for Jan Thomas. This is a job for... Ikke spill i spillet i bilen, Kristoffer. Da blir du bare kvalm. Ja, ja. Du har jo ikke akkurat vondt av å miste et par kilo. Hei! Hvor er det dere har tenkt dere egentlig? Kan ikke bare snike dere inn på showet? Oi, nå ble det jo veldig spennende. Spennende, ja. Det er bare fornavnet for hvordan skal dette gå? Vil de klare å snike seg inn og stoppe Anne-Kats frekke show? Eller blir nødt til å betale for billettene? Og sist men ikke minst, har Kristoffer husket å ta med Fastlegg? Følg med i neste episode av... I neste episode... Jan Thomas er dyst. Jan Thomas er skikkelig dyst. Jan Thomas er megadyst. Hva... Lyst på ny mobiltelefon? Da må du dra til ekspert. Nå får du nyheten Sony Ericsson W715 Walkman-telefon med 8 GB minne, GPS og 3,2 megapixel-kamera til 399. Med et konfleksetog til 199 i måneden, totalpris første år 2987. Ekspert. Bra saker, bra priser.